Jeg forstår hvor fort jeg kan dø. Hvor fort alt kan være over. Og når jeg forstår dette, blir alt klart. Det føles som glede. Det føles som å huske kjente ansikter og ord. Det føles som vann. You shouldn't fear death. Just live every day as though it were your last, but like don't consider the last day. Or maybe live life like life was on pause. So you had infinite time. You feel afraid. Jeg håper du får et godt liv. Hvem enn du er. I wish this could last. Du har kommet ut og dø en dag. Jeg har bare lyst til å ta tak i hodet ditt og pause. Everything stops. We can just do what we want from this time. Wake up, Dagny.